Hei folkens, Sebastian her fra Team Balder. Vanligvis så bruker jeg å ta de her oppdateringene på engelsk, sånn at flest mulig skal kunne forstå de, selv om de kommer fra et annet land. Men i dag så tar jeg den på norsk. Det er en sak som vi føler at kanskje er spesielt viktig for nordmenn å få med seg. Det er det at nå, i går kveld, så vi en artikkel som var postet på NRK, om at aktivister mener lakseoppdretterne ønsker å drepe Valdemir. Jeg kan si at vi ble forferdet og trist når vi leste den overskriften. Det er ikke tilfellet at lakseoppdretterne har ønsket å drepe Valdemir, og vi tror heller ikke det. Det kommer nok fra det at vi sa for en stund siden at vi fryktet at hvis Valdemir ble en stor plage for oppdrettsselskapene, skapt stor skade eller eventuelt kunne gjøre noe som trua med en rømming eller noe sånt, at de måtte vurdere å avlive han, sånn som har vært gjort med andre hvaler som har gått nært oppdrettsområdet. Vi tror på ingen måte at lakseoppdretteren har lyst til å drepe Valdemir. Jeg har møtt så mange fantastiske folk som har jobbet i oppdrettsnæringen, som har tatt kjempegodt imot på han, hvor utrolig hjelpsom å samarbeide godt om å prøve å holde det her dyret så trygt som bare mulig. Jeg har sett oppdretter han stoppe katamaranen sin midtfjords fordi de er redde for å dunke bort igjen. Altså, det er ikke sånn at oppdrettsnæringen på noe vis har gjort uttrykk for at de ønsker å dra på han, og det vil vi heller ikke at skal være et bilde som havner i media. Så det er en trist ting at noe sånt blir postet. Og det kommer nok litt fra det at medier vet at hvis de genererer sinne, så genererer de vel kanskje ofte klikk. Men det er noe vi ønsker å få satse rett, at det ikke er sånn vi ønsker å legge det frem, og det er heller ikke sånn realiteten igjen. Vi fortsatt å prøve å samarbeide med oppdretterne, sånn som vi har gjort i lang tid nå, om å prøve å holde Valdemir mest mulig trygg, og passe på når oppdretterne går hjem om dagene, at vi kan holde oss litt i området for å se til at folk oppfører seg trygt rundt kvaren når han legger og hviler under katamaranene deres, eller at folk ikke finner på noe overilt der. Det kommer vi til å fortsette med som vanlig, og håper da at vi kan fortsette det gode samarbeidet som vi har kultivert med oppdretterne. Spesielt her i området som han er nå, så har både lokalbefolkning og oppdrettere, altså de har vært eksemplarisk, det er ingenting annet å si. Folk har vært fornuftig rundt han, ikke vært noen som kastet stein eller prøvde å gitt han farlige ting å bite på eller noe sånt, så det har bare vært gode ting, og det er trist at det kommer en sånn artikkel. Men vi ønsker å sette det tydelig at det er ikke sånn som det har blitt fremstilt, og håper vi heller ikke folk tror. Så takk.